Ja, hallo, da vi tilbake her i Vesta, episode 2. Ja, skal vi se her. Hva skal vi starte med i dag da? Tenker meg jeg skal prøve å samle inn noen materialer til å lage et større hus, i stedet for en kjøkken her. Ja. Og, ja. Her hadde vi noe greier. Kaste den ut. Jeg skal bare se hva jeg kan lage med alt der. Bare kaste den her bort. Ja, vi ser her. Skal vi lage noe gunpowder hvis jeg finner det? Der da. En god del. Ja, og jeg kommer sikkert til å lage flere episoder i dag. Og jeg kommer sikkert til å dra med meg en kompis. Det er Maus. Jeg husker ikke nøyaktig, men jeg tror jeg sa litt om han i forrige episode. En annen gang skal jeg bare si fra at hvis du kan lage noe godkjennende, så er det bare å si fra. Kontakt meg på hva som helst, egentlig. Det kan hende at jeg skaffer meg en Twitch. Kan jeg livestreame. Tenker meg jeg skal skaffe det om sånn 4 måneder. Fordi om 4 måneder så tror jeg ting skal gå ganske bra. Om 4 måneder skal jeg skaffe meg en ny PC. Fordi det er etter komforten min. Da har jeg en ny PC, vet du. Så blir det mer videoer og livestream og videoer i høyere kvalitet. Og sånn gode greier. Skal vi se her. Skal vi se. Skal jeg ta det over til Resource Valley? Sjekk om jeg finner noe der. Jeg vet ikke, kanskje. Få se. Hadde tenkt å lage det, men jeg ikke gjorde det. Nå var det ekstra mye kjapt. Jeg våkna for kanskje halvtime siden, så det var litt som ikke gjort noe særlig. Jeg kunne jo like godt rekorde episode 2.
Kanskje jeg rekorder episode 3 også. Og dæven, nå må jeg spørre. Skal bare ta og sjekke noe. Unnskyld for at jeg forlante litt, men jeg måtte bare ha det kost til njesa mi. Hvis det var noe til mammaen din, så skal jeg være der i hele helgen. Ja, eller resten av helga i hvert fall. Ja, skal vi sjekke ut basen her oppe. Skal vi se hva vi finner. Ikke si at jeg setter meg fast. Fantastisk. Dæven. Noen sier at jeg vet hvordan denne basen er bygd. Det er inngangsdører her, så går den sånn. Så er det trapp, så er det dører hele veien, så er det trapp her, så er det dører hele veien, så er det trapp her. Ja, og så videre. Og de ser at mesteparten av dørene er åpne, så en explosive charge burde være nok. Hvis jeg noen gang tenker å raide den plassen. Ja. Så lazy site. Jeg stiger. Ja, jeg er ikke fan av unfriendly players. Jeg er i hvert fall ikke gira for å engage. Dæven, det ser heftig ut. Kan bare gå opp her. Videre. Skal vi se. Det her er litt stygt. Det er litt irriterende altså. Jeg har så svære plasser, og jeg har bare den lille kjekken min. Kom i gang altså. Se, jeg kan komme ned her. Dæven, høyka. Her da. Wood. Akkurat det jeg trenger. Det er sånn seriøst, hva i pokker er dette her? Det ser ut som en eller annen sånn der genhemma bygning. Ganske kul da. Ja, skal vi se her. Jeg tror kanskje jeg kan finne en del wood. Jeg trenger ikke metal så mye så. Det hadde vært kjekt med blueprint for M4 eller MP5 eller Hadley eller noe sånt. Da hadde jeg fått meg et litt bedre våpen her. Ja. Skal bare sjekke ut sheds, som det heter her. Sjekke om det er noe her for meg. Forhåpentligvis møter jeg på noen. FPS, fantastisk.
hadde vært bra å finne medkit. Det noe jeg trenger. Large wood storage. Det der fantastisk. Så slipper jeg å bruke de små boksene. Og medkits. Nei, men jeg løker i dag. Nå har jeg fått bedre ting, ja. Sjekker ut denne. Ser ut som en som har blitt tradet. Den har ikke blitt tradet, det er sikkert. Ok. Da har jeg et mål. Det ser ut som folk som akkurat har startet. Ser ut som noen har kommet seg inn der, i hvert fall. Så den bygges opp. Men det var ikke åpnet en inngang. Inn der. Hva ser du? Trappa er sånn cirka der. Kanskje. Nå har jeg skapt meg... Kanskje jeg skal raide den hvis jeg har skapt meg team og... noe explosive charges. Kanskje bare sånn 2 eller 3 stykker. Burde være nok. Da skal jeg komme meg inn i et av rommene. Hvis jeg husker riktig, så skal det være Resource Valley, sånn nesten rett oppi her. Siden av det her fjellet, tror jeg. Nå skal vi sjekke her. Alle plasser i går kan blitt ligge. Tror jeg. Håpet jeg. Tror jeg sikkert. Nå vet jeg. Da må jeg her borte. Forhåpentligvis. Ninja. Funker ikke. Der ja. Kjenner meg litt. Det er en crouch-skinner her da. Ja, det gikk det. Sånn, vet du. Skal vi se her. Jeg har tenkt å stikke over til en plass som heter Resource Valley. Jeg snakket litt om at jeg kanskje skulle stikke over hit i starten av videoen. Denne videoen kommer kanskje til å være en del. Ganske lang, så jeg tror jeg må kutte den. Og det gjør jeg sånn 2 episoder. Jeg drar ikke særlig fort tilbake. Nå har jeg egentlig tatt en sånn skikkelig loop. Og de rett der nede var de der svære husene. Fantastisk å finne en flere. Kanskje en silencer også. Hadde ikke kava. Kanskje andre, men ikke meg. Lurer på om jeg faktisk husker hvor ting var. Det er vanskelig å huske hvor alt sammen var. Jeg skal bare løpe forbi en vilje. Sånn er noen igjen da. Det der må ikke komme dumt av dem. For da kan folk bare bygge seg opp her. Bare kose sånn. Slipper de å blæste seg gjennom de nederste 4 rommene her. Og de der plankene der, det er trapper som stikker ut gjennom veggen. Og de er enkle å ødelegge. Det er
perfekt måte å trolle litt grann på, vet du. Løpe utenfor en sånn svær base med en stein. Det var bare en sånn stein, og så løper utenfor en sånn gigantisk base. Og så bare begynner å hakke på trappa hans. Helt til den knuses. Og når den knuses, løper du bare bort, og så ler du. Det er gøy. Det har jeg gjort før. Nei, jo, det er faktisk under et raid. Skulle passe på at folk ikke kom så opp i andre etasje. Og de hadde sengene nede i første, og luten opp i andre. Skulle bare passe på at de ikke kom så opp til luten, for da spåner de bare med stein. De vil ikke få tilbake greiene sine, og det var smart bak. Da knuser vi den. Jeg spilte en god del Rust før i tiden. Det var før alle de nyeste oppdateringene. Nå spilte med et sånt crew på 4-5 stykker. Men nå er det som regel bare meg. Når jeg sitter og gamer. Eller hvis jeg sitter og gamer med Benny. Der oppe, som den basen her, der var en base. Den sto en base. På en server jeg spilte på, så raid jeg. De hadde noen gode saker. Det var sånn 4-5 stykker, så var det der. Og det var i tida når jeg hadde crew. Nå er det sånn. Det hadde vært... Jeg vet ikke om det går an å viewe playlist in-game på Rust. Kanskje, jeg vet ikke. Bare for å se hvor mange som er på. Jeg vet i hvert fall det er 4-10 stykker på. Det ikke er noe... Vi ikke har noe med å gjøre. Det er bare noe jeg vet. Flashlight. Ja. Jeg er glad jeg fant flashlight, akkurat. Ja, det blir klart. 9 millimeter. Yeah. Rekorda i sånn 16 minutter. Nesten en episode. Kom igjen da. Løp, kom igjen da. Faen. Hater den veggen. Skal vi se her. Popping pills. Yeah. Jeg tror jeg kommer til å løpe den veien her. Bare lute det jeg kan. Og skaffe... Egentlig så var missionen mitt å skaffe wood. Det ser ikke ut som jeg finner noe særlig. Hvis jeg har problemer med å finne resources, så kan jeg bare dra opp et kart på andre skjermen min. Så kan jeg bare løpe rett over til resource-veien. Jeg vet ikke helt nøyaktig hvor den er. Har aldri vært der før. Der er wood, ja. Der er en del wood. Og det ser ut som det er fireplace oppe til høyre her. Helt oppe til høyre. Så det ut som det var fireplace. Eller bare sånn liten dash med wood. Og det vet du. Bruker vi jo. Spare tid. Har ikke lyst til å bruke medkit, men bare det som jeg skal ta på forsøk. Trenger ikke arbeidsden, men gjør det. Bare for kloff og blod. Og det leder selvfølgelig. Og bare materialer. Blod og kloff jeg trenger for å lage medkits når jeg har researchet dem. Ganske kjekt. Skal vi se her. Er det bare litt wood som ligger her? Ja, det er litt wood. Det er wood.
Det er ingenting. Faen, Bjørn. Hadde fint opp. Friendly. Ja, det ser ut som han her. Hey. Gi han friendly dead. Hey dude. Sigmund. Where are you from? Norway. Det er jeg også. Jeg er norsk. Okay. Slapp av, jeg er friendly. Det er bare å ta Bjørn hvis du vil. Og forresten, jeg tror jeg har en ting du vil like. Her. Sigmund. Se, her. Ta den. En god dag. Ha det. Ja. Kjekt å finne norske friendly folk. Det er alltid en god ting å vite. At det finnes fortsatt friendly folk i spill som Rust og Daisy. Fortsatt håp i menneskeheten. Det så ut som han var en Bambi, men jeg tror han hadde en del greier. Han hadde kanskje noe stone og wood. Og han sikkert noe mat. Kanskje han akkurat hadde det på, så prøvde han å finne greiene sine. For det så ut som den wooden var nesten hakket ferdig. Men det fant. Så ut som han ble avbrytt. Det var enten en person som kjøpte på han, eller noe annet. Sjekk ut denne basen, ser flat ut. Ja, den er flat. Nesten alle veggene er sprekt av. Vinduer åpne. Liten sjekk med tomme kasser. Sjekk den. Nei. Den. Nei. Sjekk den. Ikke den selv. Ja, de her folka ble ratet hardt. Det er sikkert. Ja, mer wood. Fantastisk. Se hvor mye har jeg. Dæven. Ja, litt. 626 wood. Ganske mye. Jeg tenker sånn 2000 forbygget som ganske stor størrelse på et hus. Jeg tenker sånn cirka 2000. Så, på god vei. Ja. Det går da over 20 minutter nå. Samme det. Jeg bare klipper videoen. Ja. Så ja, folkens, vi ses neste episode, og skriv i kommentarfeltet hvis det er noen spill du vil at jeg skal sjekke ut. Ja, ha det!